Kjære Alexandra, modell, eventyrer og dyrevenn. Ja, det stemmer. Du begynte allerede som modell 13 år gammel. Ja, begynte veldig tidlig. Ikke planlagt i det hele tatt, kan man si. Jeg har jo bare egentlig vært en guttejente hele livet mitt. Så det at jeg ble modell, det kom litt ut av det blå. Og du slo gutter håndverk som liten? Ja, ja, ja. Banket gutter gjorde jeg også, for jeg hadde 3 eldre brødre, så jeg lærte tidlig å stå opp på meg selv og slåss litt for det jeg trodde på. Det har jeg egentlig bare fortsatt med, å slåss for det jeg tror på. Så det var mye skyte med spretter på naboen og tisse i skoene hans hvis jeg ikke fikk hoppe på trampolinen hans. Så litt sånn tøff oppførsel da. Litt rampetall som andre ord. Så det var litt sånn Ronja Røverdatter oppvekst, kan du si. Jeg hadde som sagt aldri tenkt på å bli modell i det hele tatt. Jeg eide ikke noe som handlet med moteklær og kjolerøre. Jeg gikk bare i bukser og sånn gangsterskjerf. Det var kompisen min som syntes at jeg var utrolig høy og mente at jeg skulle bli modell. Og hadde sendt inn bilder av meg til Heartbreak uten å fortelle meg det. Og dagen etter så ble jeg ringt opp av Heartbreak, og de ville at jeg skulle gå Oslo Fashion Week. Ja. Og det gjorde du? Ja, hvorfor ikke? Tenkte jeg da. Så gikk turen til New York? Ja, da var jeg 14 år. Da dro jeg dit en sommer sammen med moren min. Litt mot hennes vilje, men jeg er veldig målbevisst og skal gjennomføre de tingene jeg vil. Så da var det ikke noe, hadde hun ikke så mye å si på det, så da tok vi det som en ferie og en ny opplevelse for meg. Hvordan var det møtet med storbyen New York? Som 14 år, mener jeg? Jeg synes det var fantastisk. Det var et sted som var rom nok til å tenke, puste, være annerledes. Alt som er litt motsetningen til en sånn typisk skolegang i norsk skole, hvor du alltid gjør de samme tingene om igjen, og plutselig så kunne du bevege deg overalt, og det fantes ikke begrensninger. Og veldig spesielt også å komme til Ford modellbyrå, som var en veldig stor ting. Det var vel siste året som Eileen Ford drev Ford Agency? Ja, så jeg var veldig heldig som fikk oppleve hennes modellkontakt, måten hun behandler modellene og tar vare på oss. Og, for Eileen, hun var vel veldig flink til å ta vare på unge jentene. Hun hadde det både hjemme hos de ofte, eller i den egen leiligheter som hun hadde. Og... Helt fantastisk. Jeg bodde egentlig først i en modellleilighet, og så ble jeg flyttet over til huset hennes. Og da er det er som å være hjemme hos en hvilken som helst mor eller far. Så hun tar godt vare på jentene, og vi merket stor forskjell når hun gikk bort da. Hun var jo veldig streng. Veldig streng, men det var bra. Men hun var ekte, ikke sant? Det var ikke sånn at hun måler deg opp og ned og sier liksom, oh, hey sweetie, how are you? Og du kan egentlig svare hva som helst, og de hører ikke hva du sier uansett. Nei, hun var ekte. Så hun hørte på hva du sa, og så svarte hun deg beskt og krass noen ganger. Men det er akkurat det man trenger. Fordi det er en bransje du må vite hva du skal gjøre. Så bestemte du deg for å reise til Paris. Du og Jonas fra Heartbreak Modellbyrå. Og dere dro rett til Viva, som var liksom det beste byrået. Hva skjedde så? Fordi de aller fleste byråene i Paris er jo også ganske sære. De vil ikke ta inn jenter før de har sett dem i virkelig liv. For det var før alt var så avansert med å sende over castingvideoer og sånne ting som de gjør i dag. Da. Men vi vandret oppover gaten i Paris og fant veien til Viva Modellbyrå. Og der... Jeg visste jo ikke hva jeg skulle gjøre, hva jeg skulle ha på meg, hvem var jeg egentlig, og hvorfor var jeg der, og ville de like meg? Altså, det var 1000 tanker som gikk gjennom hodet mitt. For dette er da et butikkbyrå som har 50 supermodeller i stallen, og så har de 4 new faces. Så jeg tenkte jo ikke akkurat at sjansene mine var store da jeg vandret inn med sånn litt halvslitende Converse-sko og en litt sånn løs, slapp bukse. Ikke noe sans for stil i det hele tatt, sammen med Jonas fra et byrå som heter Heartbreak. Så det var, jeg følte ikke oddsene var de største, for jeg hadde jo ikke noe erfaring, jeg hadde ikke gjort noen kampanjer før den tid. I New York, det var bare et par måneder liksom. Ja, det var bare en sånn sommerferie. Ja. Så det er klart du lærte ikke så mye av det. Nei, ikke det hele tatt. Kommer inn der og hadde ikke på meg heller, og hun... En bokeren anbefalte meg at jeg skulle gå ut igjen og komme inn igjen, men ta på meg høy heller da.
Og når jeg kom inn igjen med mine høye hæler, så lo hun litt, fordi de var ikke så høye som kanskje det de er vant til, da. Mine var sånn 2 centimeter, sånn, nå har jeg på meg høye hæler, for jeg synes at jeg alt for høy fra før, ikke sant? Så, nei, så kom jeg inn på kontoret til han sjefen, og han stilte meg masse spørsmål om mine verdier, og hvorfor jeg ville bli modell, og hvordan jeg så på dette med hardt arbeid, og det å være fleksibel, og alle disse tingene, og så sa han at ja, om du ikke har skjønt det, så vil vi gjerne ha deg. Og håper du er klar, for nå skal du bare ta noen polaroidbilder, og så rett over til Chanel. Så det ble en kjapp pangstart. Så gikk turen til Chanel. Ja. Og da hadde du vært i Paris i noen timer? Noen timer, ja. Kanskje det hotteste motemerket i verden? Mm. Så fortell litt om det. Det var vel en spennende opplevelse. Ja. Jeg hadde blitt dratt og revet i av alle de agentene inne på byrået som skulle gjøre meg klar for Chanel. For jeg fikk jo streng beskjed om at det var kanskje det største og viktigste som skulle skje, da. Så jeg var supernervøs og ble sendt ned og ut i Paris gater og fant veien bort til Chanel og visste liksom ikke egentlig hvordan jeg skulle gjøre dette. Altså, jeg skulle selge meg selv til Chanel og si «book meg til visningen din». Altså, jeg var jo bare en 15 år gammel jente fra Norge. Du fikk jo jobben. Jeg fikk jobben, ja. Det gjorde jeg. Mot alle odds, fordi jeg greide å gjøre så mye tull på den castingen der. Miste boken min, og ja, fikk ikke på meg skoene, og buksene var for store, og alt var bare feil. Og hun lurte på hvor hoftene mine var blitt da. Og, ja, så det var mange feil, men til slutt fikk jeg jobben. Mm. Dere spiste lunsj etterpå sammen med en svenske bokeren på byrå, og så ja. Når du kommer tilbake på kontoret, så hadde du allerede fått jobben, og ja. Det tok en time, liksom. Ja, så det var 5 timer i Paris, og så var Chanel. Første jobben booket. Men med det kom jo også masse utfordringer, da, ikke sant? Fordi det var jo sånn at de bestemte seg da for at, eller Chanel hadde gitt streng beskjed om at håret mitt måtte klippes, og det måtte være kortere, og alt sånne ting. For jeg så ut som han, Cousin It fra Adams-familien bakfra, ikke sant? Jeg hadde jo en lengde langt hår ned til rumpa. Ja, en veldig flink frisør kom inn, og jeg ble stuet inn på et toalett, og der klippet de og ropte om mer, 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 til de var fornøyde. Etter 2 år i Paris, så ble det New York. Da reiste du tilbake til New York for de store modelloppdragene og skuespillerskole. Og det er ikke virkelig som en skuespillerskole, heller? Nei, jeg studerte med privatcoachen til Robert De Niro. Det er metodeskuespill, så det er samme som Al Pacino og Heath Ledger som døde drev med, da, hvor du må leve deg helt inn i rollen din sin verden, og du må bli det. Så gråter du fordi du har gjort et valg som har noe med en gang du selv gråt, og det er ikke noe du bare innbiller deg og sier liksom, det er så trist. Du skal gå 100% inn i rollene. Så det er... Det er da resten av universet slutter å eksistere, og det bare er nå. Sånn som Robert De Niro, han går inn i en rolle, og så må kona hans sove ved siden av rollen han spiller i hele den tiden det tar å spille inn filmen. Og han har jo spilt en del sånn skumle folk, så det er jo ikke akkurat kanskje mest sympatiske ektemannen du kan ha ved siden av deg i senga. Etter 3 år i New York og 2 år i Paris, så kjente jeg at det var på tide å strekke litt på bena og stige ned fra de høye hælene.